करें, बाय नो है बर्फी। Flott arrangement her på Kaja i Molde. Men det neste anleggstedet nå, det nå Kristiansund, cirka halv to i natt. Thank you.
var det så for noe, noen som måtte fortsette videre over land? Så ikke kommer ja, ombord i båten? Ja, hvis ikke kommer ombord, så må de fortsette over land. Sånn er det. Så det var bare en tørr kommentar fra de siste siden? Ja. Neida, de mangler noen som skal være med. Så hvis ikke de kommer, så må de komme seg videre på øynene. Si. Vi venter noen minutter. Hvor lang tid gir du deg? Ja, to minutter. Nei, vi ser ikke noen her. Så det skulle ikke være med ombord og alt dette her som står der bort på kaia? Dessverre, dessverre. De skulle så gjerne få bord med. Men vi er helt på grensen med hva vi har lov til å ha, så det er jo veldig bra. Så. Ja, ja. Så fortsatt er Hurtigruten en viktig lastebåt også? Ja da, vi har jo mye last. Til tider helt fullt med last og biler. Rosene sine helt, enda, eller mange. Jo, vi skulle vært ned og hentet oss en dag, vi kan jo gå ned. Eller to minutter er kanskje for lite. Men blir det noen som blir akterutseklet nå, vet du da? Nei, jeg har ikke fått et årsikt nå. Det mangler noen som skal inn, men det kan godt hende at de er ombord allerede. Så bare venter til resepsjonen ringer opp, så får vi høre om alle går med. Så får vi opptelling. Så. Hvordan skjer det på det da? Ja da, det er ofte at det er noen som blir igjen. Ikke daglig, men det skjer til tid og andre. Går det bra da?
Well done, that's okay.
Thank you.
klockan 11 så blir det igen levande musik utendörs. Där är räddningsskötaren med sitt eget korps som ska spela ute på räddningsskötaren. Så tar turen ut på det och håll ut. Detta blir alltså cirka klockan 11. Ladies and gentlemen, at approximately 11 p.m. it will be live music outside again. It's the Norwegian rescue boats who are having a band on board and they are going to play for us at around 11 o'clock. Mine damer og herrer, om 11 år kanskje vi vil de musikkdrausen høre. Es ist dann die Rettungsboote hier in Norwegen. Sie kommen mit ihren eigenen Band und werden sie vorbeifahren. Und sie werden auf diesem Boot spielen. Das ist dann Endboot.
Mine damer og herrer, en liten endring i programmet. Musikerne, de kommer allerede om 5 minutter. Så ta turen ut på dekk for å høre musikken nå fra redningsskøyta. Ladies and gentlemen, a small change in the program. You were already in 5 minutes. Hear the music outside. It's going to be live music from the outside in about 5 minutes time. Meine Damen und Herren, eine kleine Änderung im Programm. Die Musik, die Sie draußen hören möchten oder hören können, das werden in ungefähr 5 Minuten passieren. So in 5 Minuten Musik draußen gehen und auf die Musik zuhören, wenn Sie möchten.
Thank you.